Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på pedagogisk bruk av IKT på Høgskolen I Østfold våren 2024. Dette studiet på 15 studiepoeng skal forhåpentligvis hjelpe deg å få profesjonsfaglig digital kompetanse. Tittelen på studiet vårt, pedagogisk bruk av informasjon og kommunikasjonsteknologi, jo et relativt langt ord, så fra og med nå så kommer vi til å bruke forkortelsen IKT PEDMOOC. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette emnet. Sammen med meg har jeg et knippe dyktige kollegaer. Det Jon Erik, Eva, Sonja, Ole Andreas og Anette. Og I tillegg så har vi et par veiledere som ikke på plass når denne videoen blir spilt inn. Vi håper at vi skal få hjelpe deg å få en god studieopplevelse på dette emnet. Og så vil jeg fremheve at IKT PEDMOOC ikke IKT MOOC. Og hva mener jeg nå med det? Jo, mange av dere studentene kommer nå fra å ha tatt IKT MOOC. Og I IKT MOOC så var det masse oppgaver som ble vurdert bestått, ikke bestått. Og det var et kurs i innføring I digital kompetanse. Nå skal vi bevege oss over på å bruke disse verktøyene til pedagogisk arbeid og skape pedagogisk merverdi. Og her blir det litt annerledes. Det blir litt mer refleksjon enn å gjøre verktøyoppgaver. Og vi skal sammen gjennom studiet prøve å skape en god studieopplevelse. Og hvorfor tror vi at IKT PEDMOOC vil bli et godt emne for deg? Jo, for det første så har du jo litt erfaring med IKT MOOC, så det jo, selv om jeg sier at det annerledes, så det også store likheter. Så skal jeg prøve å argumentere litt for hvorfor jeg tror dette kan bli et godt emne for deg. Det første, det jo at ting 100% fleksibelt og nettbasert. Det vil si at selv om Halden en koselig by, så trenger du aldri å komme ned til Halden, hverken for å studere eller å ta eksamen. Alt på nett, og alt skjer når det passer deg. Eller når det skjer akkurat når det passer deg, en sannhet med modifikasjoner, for vi har vel 4 frister I dette kurset, som til spesielle datoer, de skal vi komme tilbake til senere I denne videoen. Tidligere studenter på dette studiet har vært ganske så fornøyd med studiet. Vi så breiale at vi slenger opp på skjermen alle studentevalueringer gjennom tidene på IKT PEDMOOC som startet opp første gang I 2016. Og her kan du se svaret på hva studentene har svart på spørsmålet «Hva din totalvurdering av IKT PEDMOOC som studentene svarer på når de ferdig med emnet?» Vi har også spurt tidligere studenter ut fra de forskjellige modulene som emnet bygget opp av, og spurt dem hva din totalvurdering av ditt personlige læringsutbytte på de forskjellige modulene. Og som vi ser, jevnt over gode tilbakemeldinger på modulene våre. Dette bildet vil du møte flere ganger I løpet av dette emnet, og jeg synes det på en fin måte illustrerer gammeldags undervisning opp mot det vi mener vi driver med, litt nyere undervisning. Vi kaller det for læringsdesign, og vi har et annet læringsdesign I våre nettkurs her på Høgskolen I Østfold enn I tradisjonell undervisning, her visualisert fra et bilde fra Universitetet I Bologna I det herrens år 1239. Dette emnet starter opp med et forkurs, og vi vil at du skal starte å studere der, og det også noen oppgaver inne I forkurset. Vi anbefaler at du studerer dette studiet sammen med noen andre, skaffer deg en læringsvenn, og inne I forkurset så det linker til diskusjonsforum, der du kan få deg en studiekamerat som du kan studere sammen med. Vi gjør likevel oppmerksom på at alle oppgaver individuelle. Så hvis du sitter sammen med en medstudent og jobber med oppgavene, så må dere for all del ikke levere akkurat den samme oppgaven eller akkurat den samme ideen I oppgaven deres. Diskuter sammen, det mye læring I det, dere drar hverandre fremover I studiet, men ikke lever den samme oppgaven. Et spørsmål jeg ofte får, det hvor mye tid trenger jeg å bruke til å studere dette kurset. Og det står ganske klart I emnebeskrivelsen. I dette kurset det forventet at du studerer
20 timer per uke. Men det en sannhet med modifikasjoner, for det avhenger selvfølgelig av hvilke kunnskaper, hvilken ballast du har med deg når du starter på dette studiet. Så hvis du teknologisk veldig god og pedagogisk veldig god, så vil du sannsynligvis bruke mindre tid enn hvis du har liten erfaring innenfor teknologi og pedagogikk fra tidligere. Så når jeg får dette spørsmålet, så henviser jeg egentlig til dette kakediagrammet, som basert på hva tidligere studenter har svart. Så her ser dere at noen bruker kort tid, mens et fåtal, et lite fåtal, påstår at de bruker over 20 timer per uke. Dette vil jo variere noe fra uke til uke, men det skal være et relativt jevn arbeidsbelastning over ukene i dette studiet. Så det viktig at du setter av tid, slik at du faktisk får tid til å studere. Da spørsmålet, hvordan får du svar på spørsmål i et nettkurs der du ikke har læreren i klasserommet til enhver tid? I våre nettkurs det tre steder du kan stille spørsmål, kanskje fire. Det første og viktigste stedet diskusjonsforumet i Canvas. Når du inne og trykker på knappen diskusjon borte til venstre, så har vi en diskusjonstråd per modul. Og vi ønsker at du først leser hva andre har stilt spørsmål om, og hva vi faglærerne eller medstudenter har svart på, før du stiller ditt eget spørsmål. For der kanskje du allerede finner det svaret du ute etter. Vi har også en mulighet til å laste ned en Canvas-app som vi anbefaler. Der får du for eksempel varsel om når sensor har vurdert oppgavene dine. Vi har også det vi kaller for personlig videoveiledning, og det et verktøy som vi vil oppfordre sterkt til at du tar i bruk. I stedet for å sitte der alene og være frustrert og ikke skjønne, stikk innom vår videoveiledning. Her kan vi hjelpe deg på glid, enten det snakk om tekniske spørsmål eller pedagogiske råd. Og denne videoveiledningen vår omfattende, hele 25 timer i uka. Det fungerer akkurat på samme måte som du gjorde på IKT-MOOC hvis du var student der i høst. Det altså, hvis du går inn på whereby.com/heofmook, så trykker du på bank på, det hvis det en kø, og så slipper vi dere inn en og en. Av og til så kan det være litt kø og litt ventetid, men som regel erfaringen at du kommer rett inn til en av våre veiledere. Der kan du stille spørsmålet sammen med vår veileder, og du kan også dele skjermen slik at du kan vise hva som ditt problem. Et typisk eksempel at du ser på en instruksjonsvideo hos oss på Høgskolen i Østfold. Og så sier du, nei, men det får ikke til på samme måte som Magnus gjør i sin video. Og så stiller du spørsmål i diskusjonsforumet. Der det veldig ofte vanskelig for oss å skjønne hva som var problemet hos deg. Den type spørsmål, at det virker ikke hos meg, den det mye lurere at du går inn på videoveiledning og spør der. Så vet vi at det en liten terskel å ta i bruk videoveiledning første gangen. Men jeg skal sitere en student som jobbet med eksamensoppgaven i sammensatte tekster og var innom i vinterferien i fjor. Hun sa følgende, «Åh, i all verden at jeg ikke begynte å bruke denne fantastiske veiledningen tidligere, da ville jeg fått et mye bedre studium.» Og det sier jeg til deg nå også, ikke vær så beskjeden og vent med å gå inn på veiledning. Gå inn og få den hjelpen du trenger i stedet for å sitte der med frustrasjonen. Og så det sånn da, at du skal ikke fly inn på veiledning for enhver lite problem, men det kan kanskje være en sånn tommelfingerregel. Har du holdt på 10-15 minutter og ikke klart å løse det på egen hånd, så gå inn på veiledning. Vi har veiledning fra klokka 11 til 1, mandag til fredag, og så har vi veiledning på kveldstid fra 18 til 21, fra søndag til torsdag. Det vil si at det ikke veiledning på lørdag, ikke fredag kveld, og ikke på dagen på søndag. Av erfaring så vet vi at mange studenter trives med Facebook, og derfor har vi også en Facebook-gruppe som frivillig å være en del av. Du kan gå inn på facebook.com/group/IKTPEDMOOC24, så kommer du inn i denne Facebook-gruppen.
Den åpen fram til 1. februar, og 1. februar så lukker vi den for øvrigheten. Bra å være inne I denne gruppa. Her kan studenter hjelpe hverandre, og du kan få lov til å stille generelle spørsmål om studiet. Men vi vil ikke at du stiller et spørsmål. Du, I den oppgaven I modul 1, hvordan gjør vi det sånn og sånn? Det vil vi at du stiller I diskusjonsforum I Canvas. Grunnen til dette, det at når vi svarer en gang, og så det så mange studenter på dette studiet, så det svaret kommer veldig fort ned I feeden og blir på en måte glemt. Så vi vil at dere stiller fagspørsmål I Canvas, I diskusjonsforum, og så kan du stille generelle spørsmål om kurset I kursets Facebook-side. Og så vil jeg fortelle at vi ikke tar imot personlige meldinger på noen tjenester I dette studiet. Så vi svarer ikke på Messenger-henvendelser på Facebook, vi svarer ikke på meldinger I Canvas, og vi svarer ikke på personlige e-post til oss lærerne. Dette hørtes da veldig lite serviceinnvendelig ut. Beklager, men dette noe vi må gjøre I forhold til skalerbarhet. Vi forventer rundt 250-300 studenter på dette studiet I vår, Og da det sånn at når du lurer på noe, så det veldig stor sannsynlighet på at også andre lurer på noe. Så vi vil ikke at dere sender personlige spørsmål til oss. Vi vil at dere stiller det I de forumene som vi nå har vært gjennom. Og når jeg svarer en I diskusjonsforumet I Canvas, så svarer jeg sannsynligvis også 50 andre som lurer på det samme. Men vi har en sikkerhetsventil. Hvis vi har et spørsmål som absolutt ikke egner seg I plenum, så kan du stille et spørsmål på mooc@hioff.no. mooc@hioff.no, der sitter hele teamet og ikke bare en person som kanskje kan være på reise eller være syk, og så sørger vi for at du får et svar på spørsmålet ditt via denne e-postadressen. Og så vet vi jo I starten av et studium så det mange som ivrige og så stiller spørsmål I Facebook-gruppa om enkeltoppgavene I MOOC-en. Og da svarer jeg som regel sånn, jeg ser du har stilt dette spørsmålet, jeg har nå limet inn spørsmålet ditt inn I diskusjonsforumet, og der har jeg svart. Og ofte så svarer jeg med en video. Jeg, fagansvarlig Magnus Nord, dyslektiker og trives veldig mye bedre med å få svare på spørsmålene deres med en video, I stedet for å svare med tekst. Og det kan jeg bare gjøre I diskusjonsforumet I Canvas. I dette studiet vårt mantra «Practice what you preach». Så vi prøver å bruke teorier og praksiser på dere, som vi underviser til dere I dette studiet. For eksempel så har vi en modul som heter «Vurdering for læring», og vi vil at dere skal føle på kroppen en god del forskjellige vurderingsformer før dere kommer til modul 6, vurdering for læring. I dette studiet så har vi hatt mange studenter tidligere, og jeg vil ta fram spesielt denne ene eksempelet her. Det først Jon Terje som skriver inn I Facebook-gruppa. Han sier, nå jeg gått ute I modul 6, så jeg har jobbet som lærer I 20 år. Dette studiet sammen med de årenes erfaring har gitt meg mange gode refleksjoner, og jeg har ikke angret seg kun at jeg meldte meg opp på dette studiet. Tipp, topp, tommel opp. Det en kjempekoselig tilbakemelding, og så går det litt rann tid, og så kommer Martine og svarer til oss. Må bare slenge meg på her. Har lite erfaring som lærer utover et par år underveis I studiet. Men etter å ha studert de siste 5 årene for å bli lærer dette det første stedet hvor jeg blir utfordret på å faktisk bruke og reflektere over gode pedagogiske prinsipper, og hvor jeg opplever at det brukes på meg gjennom innlæring av pensum. Det forfriskende å få gode modeller på hvordan det kan gjøres I klasserommene. Takk. Og jeg har selvfølgelig spurt både Martine og Jon Erik om å få lov til å bruke disse sitatene. Jan Erik, han sa jo. Det får du lov til å bruke, mens Martine, hun sa «Hei, det selvfølgelig helt greit. Takk for at du spurte. Fortsatt så utrolig fornøyd over å ha fått helt konkrete verktøy og pedagogisk input som har gitt meg mer kompetanse og autoritet som snart lærer. Det bare skikkelig bra. Dere skal være stolte av at dere har klart å faktisk bruke alle de gode pedagogiske ideene.
Hittil har jeg trodd at det bare har vært gode ideer siden det ikke har blitt brukt på meg I andre fag I lærerstudiet. Takket være dette opplegget har jeg fått tro på at det faktisk går an å bruke det godt. Takk igjen, og lykke til med videre undervisning. PS. Det skal sies at dette I tillegg kommer fra ei som aldri har vært teknisk anlagt eller interessert. Så jeg startet på dette studiet med en klump I halsen. Men man kan til oversiktlig og brukervennlig studie skal man lete lenge etter. Takk. Og vi håper at du skal få den samme opplevelsen av dette studiet. Og dette studiet det delt opp I moduler. Du finner modulene I Canvas, og det ikke noe pensum du trenger å kjøpe på dette studiet. Alt innhold finner du inne I kurset. Og det som også tilfellet, det jo at mange har oppdaget at kunstig intelligens har kommet med storm inn I norsk utdanning, og det tar vi følger av. Så I år så kommer vi med en flunkende ny modul om kunstig intelligens I undervisning. Vi har en praksis der vi ønsker å publisere modulene veldig tidlig I studiet for å gi deg fleksibilitet. Men vi fant ut hvis vi skulle lage innholdet til modulen om kunstig intelligens I desember 2023, så ville veldig mye av innholdet være utdatert når du kommer og skal studere det rundt april 2024. Derfor velger vi å utvikle denne modulen utover våren 2024, og vi vil introdusere modulen til dere 1. mars, slik at den mest mulig oppdatert og klar for å studere, og at også du skal få et grep på dette, hva kan kunstig intelligens hjelpe deg til I din rolle som lærer. Og apropos kunstig intelligens, her det jo sånn at du lærer, veldig mange av dere I hvert fall, og nå skal du være student. Og vi har funnet det nødvendig og riktig og fornuftig å lage noen retningslinjer for bruk av kunstig intelligens I dette emnet. I utgangspunkt stiller vi oss positive til bruk av kunstig intelligens I emnet. Vi tilhenger av at læring skjer gjennom å prøve teknologi I hendene. En oppgave I dette emnet et individuelt, selvstendig arbeid. Vi forstår likevel at kunstig intelligens brukes av studenter til mange ulike formål, og ønsker derfor at du både bevisst og 100% åpen om denne bruken med oss. Hvorfor vi positive til at du bruker kunstig intelligens? Kunstig intelligens vil forandre undervisningspraksis, og det viktig at man allerede nå begynner å få erfaringer, både for selv å lære hvordan du skal bruke kunstig intelligens på gode måter og for å reflektere over hvordan kunstig intelligens skal brukes av elever I sitt læringsarbeid. Gjennom god bruk av kunstig intelligens kan man effektivisere enkelte arbeidsoppgaver og få en personlig assistent, men samtidig mener vi at læreren den viktigste for elevens læring. Det derfor viktig at du får mange og varierte erfaringer med kunstig intelligens, slik at du kan ta kvalifiserte beslutninger om din bruk som profesjonell lærer. Du blir introdusert for kunstig intelligens I modul 7, og vi synes det en fordel at du prøver over tid. Det krever kompetanse å bruke KI, noe som tar tid å opparbeide. Underveis I din utprøving må du tenke over om du ville synes det var greit at dine elever brukte KI på denne måten, når de skal demonstrere sin kompetanse. Hvilke erfaringer vil vi Høgskolen I Østfold få ved at du bruker kunstig intelligens? Vi kan lære mye av at studentene åpne om sin bruk. Dere skal fortelle hva dere har brukt kunstig intelligens til I kommentarfeltet som ligger I tilknytning til oppgavene. Vi forventer at du produserer dine egne besvarelser, selv om du bruker kunstig intelligens som støtte I ditt læringsarbeid. Vi skal på vår side vurdere hva du demonstrerer av kompetanse, og derfor det du som må produsere besvarelsen, ikke at den hentet fra andre eller laget med kunstig intelligens. Da det ikke der vi vurderer. Spesielt på de store eksamensoppgavene, sammensatte tekster og flipped classroom, har vi laget egne retningslinjer for hvordan du kan bruke kunstig intelligens. Disse bør du sette deg godt inn I, slik at du ikke får underkjent oppgavene eller blir tatt for fusk. Du kan bruke kunstig intelligens til å få ideer, rettskriving, få forklart noe og så videre.
Dersom du har brukt Qi til å få ideer, skal du oppgi kunstig intelligensverktøyet og gi en forklaring på hva du har brukt det til enten i oppgaven eller i kommentarfeltet hvor du leverer besvarelsen. Dette gjør vi fordi kunstig intelligens er så nytt, og vi er nysgjerrige på hvordan du bruker det. Vi forventer at du bruker de fagbegrepene du blir introdusert for i modulene. Du bør være oppmerksom på at kunstig intelligensverktøy ikke alltid fremstiller temaene korrekt, og at begrepene som brukes der noen ganger er uvante og rare. For kildehenvisninger vil vi ikke ha oppgitt for eksempel ChatGPT, Bing eller Bard som kilder. På samme måte godtar vi heller ikke Google som kilde. Det vil si at du må finne kildehenvisninger fra troverdige kilder, faglitteratur og lignende, til ditt arbeid, og ikke henvise til for eksempel ChatGPT på definisjoner, sitater og så videre. Her må du være nøye. Falske kilder. Ops! Kunstig intelligens kan også oppgi falske kilder, og oppgi disse som troverdige kilder har ført til flere fuskesaker i høyere utdanning. Teksten i denne videoen er laget av faglærerne i emnepedagogisk bruk av IKT på Høgskolen i Østfold. I teksten presenterer vi retningslinjer for bruk av kunstig intelligens i vårt emne til våre studenter. Vi har brukt programvaren HeyGen til å lage en avatar-video. Vi har brukt et bilde av fagansvarlig Magnus Nord som utgangspunkt for avataren vi har laget. Hovedgrunnen til at vi ønsker at du skal jobbe mye med kunstig intelligens i dette emnet er at kunstig intelligens er en del av faginnholdet. Modul 7 heter Kunstig intelligens i undervisning. Pensumet i dette emnet kan se ut som dette her. Det er typisk tekst, artikler, video, oppgaver og quizzer. Og når vi har spurt tidligere kull av studenter, så sier veldig mange av dem at dette egner seg godt for selvstudium og jobbe alene. Selv om vi oppfordrer dere til å jobbe sammen med en læringsvenn, så skal du klare deg i veldig stor grad å kunne studere dette på egen hånd. Men som sagt, vi har veiledningstjenester og diskusjonsforum og Facebook-grupper for å støtte deg underveis i prosessen, men vit at det er veldig mye du som styrer din egen framdrift i dette emnet. For å finne innholdet så går du opp til venstre i Canvas, og så trykker du på moduler, og da får du opp muligheten til å se en oversikt over modulene. Og hvis du går inn og klikker her på denne pila som vises på skjermen nå, så blir det sånn at da kan du ekspandere eller kollapse de forskjellige sidene. Og da blir det sånn at du studerer det du skal på en side, og så trykker du neste. Du kan også trykke på denne slags innholdsfortegnelsen som du ser på skjermen nå, og komme rett til en side. Så hvis du ser nede på skjermen her nå, så har vi en knapp som heter neste. Så når du er ferdig med å studere en side, så trykker du på neste, og så går du videre til neste side, og på den måten jobber du deg gjennom modul. Underveis så kommer det stadig noen multiple choice-oppgaver som er der for at du skal få en finger i jorda og sjekke hvordan du ligger an i forhold til innholdet i modulen, om du har lært deg det du skal lære. Sånn ser typisk en start av en modul opp. Det er en introduksjonsvideo som presenterer innholdet i modulen, og så er det noe om oppgavene i modulen, og så er det læringsmål om hva vi forventer at du skal sitte igjen med læringsutbytte når du er ferdig med modulen. Vi har en god del tidsfrister for innlevering i dette kurset, og det kan du finne flere steder. Nederst på forsiden i Canvas så har vi embedda et Google-dokument der du har en oversikt over hva som skal gjøres når. Veldig mye er jo fleksibelt, men vi anbefaler at hvis du leverer i forhold til denne fristen, så får du tilbakemelding uka etter oppgaven er levert. Unntaket er sammensatte tekster og flipped classroom-eksamen. På fristen her, på skjermen her nå, så ser du det som står med gult og oransje. Det er foreslåtte innleveringsfrister. Men så har du det som er rødt, som er absolutte innleveringsfrister, som du må passe på å holde. Altså der er det ikke 100% fleksibelt lenger. Her er det absolutte frister. Så hvis du skal ut på reise eller noe sånt nå, pass på for å ligge godt i forkant, noe som er et generelt tips til dette studiet.
Så ser du, vi har to peer review oppgaver som vi skal komme tilbake til om et litt øyeblikk, som må gjøres til visse frister, og så det eksamensoppgaven i sammensatte tekster som skal leveres 1. mars, og så det alt og eksamensoppgaven i Flip Classroom som skal leveres 5. juni. Vi kan på en måte si at vi har tre nivåer av vurdering i dette emnet. For det første så har vi multiple choice oppgaver som skal gjøres på slutten av hver modul. Og det en digital test der vi trekker ut 20 spørsmål av de spørsmålene du har hatt underveis i modulen, og 80% skal være riktige. Du har 20 minutter på å gjennomføre det, og du kan ta quizzen hvor mange ganger du vil, og det den beste karakteren som redigeres. Og tidligere så har studentene sagt at dette noe de faktisk liker ganske godt, så spørs det hva du synes om det da. Vi har også noen multiple choice som underveis i modulen, som de for din egen læring, og hvis du svarer feil på en oppgave der, så forteller vi deg i en liten tekst under hvorfor det svaret feil, og gir en formativ tilbakemelding. Og så møter du akkurat de samme spørsmålene igjen i sluttesten på slutten av modulen. Så de underveis kan vi si har en formativ tilbakemelding, mens den siste testen den en summativ vurdering for å se om du har lært det du skal lære i modulen. Det andre vurderingslaget vi har i dette emnet, det masse små oppgaver som vurderes bestått, ikke bestått, og som en del av eksamensmappe 2. Det masse små oppgaver, du ser noen av dem på skjermen, det enda flere enn hva som står i dette eksempelet. Da kan det for eksempel være oppgave om egenvurdering, der du skal gjøre en oppgave, og så skal det være du som sensor, det du som skal vurdere egen innsats. Du skal også oppleve to ganger i løpet av kurset det vi kaller for peer review, eller medstudentvurdering. Da skal du først gjøre en oppgave, levere inn den, men da du bare halvveis ferdig, for så etterpå skal du gi tilbakemelding på to andre studenters besvarelse av den samme oppgaven som du akkurat har besvart. Og først, du har gjort ditt når du har levert oppgaven din, og gitt tilbakemelding på to medstudenter. Dette skal dere prøve i modul 4, digital dømmekraft, og i modul 6, vurdering for læring. Og så har vi to tradisjonelle eksamener, holdt jeg på å si. Det ikke så veldig mye tradisjonelt over det, men det to eksamener med gradert karakter fra A til F, nemlig sammensatte tekster i uke 9, og Flip Classroom i uke 23. Sluttkarakteren i dette studiet slås sammen av de to graderte karakterene, og hvis det sprik, for eksempel at du får B på sammensatte og C på Flip Classroom, så lar vi den beste karakteren komme deg til gode, og da vil den endelige karakteren på studiet ville blitt B. Så disse tre nivåene sammen håper vi til å gi en god vurderingsopplevelse i dette kurset. Og vi satser på formativ tilbakemelding, og du vil også få en formativ tilbakemelding på de graderte karakterene i forhold til hvorfor du fikk den karakteren du fikk. Selve eksamensformen her refleksjonsvideo. Du skal lage en sammensatt tekst, og du skal lage et Flip Classroom undervisningsopplegg, og i begge eksamene så skal du lage en refleksjonsvideo på opp til 10 minutter, der du skal svare på vurderingskriteriene. Og mange studenter før dere har vært gjennom dette her. Det veldig skummelt å begynne med, men når vi spør studenten i slutten av studiet, så sier faktisk over 4/5 av dem at de kunne godt tenke seg dette her som sin neste akademiske eksamen innenfor høyere utdanning. Og som du ser på skjermen nå, så det over ca. 70-75% som veldig godt fornøyd med denne eksamensformen. Men det ikke noe tvil, det litt skummelt første gangen. Dette typ en muntlig eksamen, men du har kan ta vekk eksamensnervene, du kan jobbe så mye du vil med dette her, og du får vist hva du faktisk kan om disse emnene. Disse refleksjonsvideoene vi veldig opptatt av at du skal fortelle hvorfor du har gjort de valgene du har gjort, og ikke så opptatt av hva du har gjort. Her kan du se en oversikt over innleveringene i dette studiet. Det altså sammensatte tekster som skal leveres i uke 9, fredag 1. mars, før klokka 14.00. Så det de resterende oppgavene som skal leveres i forhold til semesterplanen, men kan også leveres i en bolk, unntatt peer review-oppgavene,
den 5. juni. Det er lurt å levere fortløpende, for da vil du få en tilbakemelding på om oppgavene ikke bestått, og du har en mulighet til å gjøre om på oppgavene før endelig frist 5. juni. Mange av disse små oppgavene vurderes til bestått ikke bestått, mens Flip Classroom vurderes til gradert karakter A til F. Og mens alle små oppgavene skal leveres på typ søndag samme uka som de skal leveres klokka 23.59, så skal de store eksamensoppgavene leveres klokka 14.00. Det fordi at vi skal kunne hjelpe deg å være sikker på at du får levert eksamensoppgaven riktig. Endelig sensur på hele kurset vil senest være ferdig 26. juni 2024. Du kan få en oversikt over hva som skal leveres når hvis du går helt nederst på forsiden i Canvas. Der får du et emnesammendrag med oversikt over datoer og hva som skal leveres. Hvis du går på kalenderen i Canvas, så finner du akkurat det samme. Jeg har ved flere anledninger nå sagt at alt innhold finner du i Canvas, og det finner du ved å gå inn på heofinstructure.com, eller hvis du går inn på den adressen som på skjermen nå, som da heofinstructure.com/8449. Hvis du går inn på denne adressen, så kommer du rett inn på emnet vårt i Canvas, der du finner alt pensum. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig velkommen til studiet, ønske deg lykke til med studeringen. Noe av suksessfaktorene i dette kurset å ligge litt i forkant. Det å kanskje skaffe seg en læringsvenn å studere sammen med og diskutere med. Det å bruke veiledning. Og denne gangen her, dere, så det sånn at kunstig intelligens jo med. Og jeg vil anbefale dere å ta dette i bruk i dette studiet. Det kommer til å bli en naturlig del av din lærehverdag for resten av livet. Så det sånn at vi kan ikke pålegge dere det, men det en anbefaling fra oss å gå til innkjøp av plussversjonen av ChatGPT, altså ChatGPT 4. Det koster $25 i måneden og en del penger. Jeg får vel si at det ikke noen kostnader på pensum noe annet sted i dette kurset. Dette høyeste grad frivillig, men vi vil si at det et paradigmeskifte i forskjell på kvalitet på svarene du får fra ChatGPT 4 kontra den gratise ChatGPT 3.5 eller BingChat eller Bard. Vi lar det være opp til deg, men vår anbefaling kjøp ChatGPT 4 i dette studiet. Så må jeg ønske deg lykke til. Jeg håper du får en god studieopplevelse sammen med oss på Høgskolen i Østfold våren 2024.